Ja, god kvöld. Så vi etter her. Og det begynner på opptømmen så skal jeg begynne å stå av bøen. Her vi takket deg for du lyst alle år som du gav stokken. Som du sendte oss nye her fra himmelen. Vi profeten tog Her du forteller oss om til sjølven. Så det sa vi kunne ha finnet syndra grøy og tilværende. Annars så ufattelig. Og vi skiljer ikke. Og om vi ikke kjente til og hadde lært til å kjenne, så alt vi håpeslest. Så vi prøver av der fire at vi åpenberer i det her. Og til å åpenbere det for alle mennesker. Vi til en skaperverse som vi sutja. Og hvis vi ikke sutja til, så sutja vi til som du har skapt. Og vi tilber det for det som du erst, så større du erst. Og for frelsetøyene, og i Herren Jesus Kristus. Amen. Vi var nå kommet, og vi gjør noen første Mosebok, og kommer nå ut i ære Mosebok. Men lukket her til vi etter i første Mosebok at Are Jakob dør, så signer han sinene til Josef, Efraim og Manasse. Og han sier ved Josef at Efraim og Manasse skulle være moiner. Lukket så vel som Ruben og Simeon. Og de bøttene som du annars vil finne av tre tøymon, de skulle være tøyne. Og så løs bløyta. Vi så ikke at de kom ut av Mosebøkene her, langt ut, at Manasse og Efraim ble tver etter av Israel. Men det ble vi av å være 12 etter. Og hvordan hang så til sammen? Jo, det hang sammen på den måten at Josef ble ikke nevnt i 18. Så her under 18. Og det var jo 12 i Josef, og nå han ble ikke nevnt i 18, og det ble Efraim stein 4, og Manasse, men så her etter øynfor nekv, og det var bare 12, og hver etter ikke vi, og det Levi. Så som Jakob alle har sagt, da han taler om sine skjønner, så sier han om Levi at jeg spjæde rundt i Israel. Og så ble det. Levi ble spjædet rundt i Israel. Han fikk et særlig kall. Levitane fikk å ta kallet at han skulle genga presten til tjenest og i halvdjedøven. Og han fikk så ikke arvalot på samme måte som hinner, da jo i landet ble bort, men han fikk arvalot i middelen etten der, til han skulle tjene og gjøre den etten. Og et annet som jeg legger mest til til at Jakob signar Efraim og Manasse, så setter han den yngre hagre enn den eldre. Og det var det som var hent i henne selv. God har utvalgt ham til å være hagre enn Esau og Bodjan, så det lukker Måløy. Men det stender ikke om noe med god utvalgte Efraim, men det stender bare hette. Vi får vite til skriftene at Jakob signa i Efraim fram Manasse. Da Josef kom i baven sinesøynen, og Manasse, som den eldre, hei han i venstre hånd og henne i høyre, for Manasse skulle standa ved høyre så av Jakob, da han skulle signas ved høyre hånd, så gjør Jakob til at han krossar hendene og legger høyre hånd av Efraim og venstre av Manasse. Og Josef sier, nei, pape, Manasse den eldre. Jeg vet da, sånne min, jeg vet da, sier han. Men så skal det være. Og hvor det være, det vet jeg ikke. Men så ble det her. Og ikke kunne vi nevne at Arne slippes den 18. Det til at jeg vil lese om 18 her, og i åpenberingen i 20. kapitlet. Ta
Det ständer om det här att här var det insiklar. Alla efter Israelsmanna 144 000. 12 000 av kvar 8 insikla. Och det så läser det så lägger det märkes att nu så det Josef som han 8. Och Levi ständer ösne som han 8. Så nu är efter okkurst som tog till bra 12 stadväck. Och förklaringen finner vi tog i Kanada att Efraim är inte nevnt. Det vill säga att nu Josef sa navn kom i stegen 4 Efraim. Han är inte nevnt. Men Manasse är stadväck av 8. Så är stadväck av 8 for negg. Og her må onker av 5 av. Og det er så Kanada, så finner du det at 18 av Dams 8 er ikke nevnt. Jeg har ångat i hårsnækran tale om at der, om hvordan må det være, jeg har ångat forklaring på det selv. Men okkurst er i Guds atlan vias nær, det annars er det ikke vært gjørst på andre måter. Det var også til annet. Og som jeg har heft med vi, det var til at han var den første av trattkvinnesånden, som han fikk vi tjakånden og trattkvinnen. Om det hever nærkere vi til å gjøre, det var det ikke, men så løs er det skrivet nye til dere. Da vi så begynner å på ære og medsbøk, så gjør vi til at den første versen her sier at dodja Josef dør, og så etter her, og alle bodjene dodja, og alt det etterlige er under målt. Og så her kommer det nødje konger, og han var ikke om Josef, og han ser at dette folket, hebreerne, tar veksa og veksa, og tar blå som ansterster, og han reis for at tar for å gjøre opprør. Og tog finner han på for illa vitt om, for jeg halda der nere i tralldom, så da skulle formere seg sånn, og fann på at jeg at jeg skulle drepa dronjabød. Og vi vet at det her, at han sier vi gjerramørene at først at det sutt at dronjabød skulle drepa det, men det vil det ikke gjøre, og ta i fara og sier det vitt der, jeg dem, hvor det lov til å dronja på den i livet, så satt det der at der hebreiske kvinner er raskere, der var 8 år vi koma. Men han rønte så å få koma døymon, allikevel, så drepa han det visst, men han kunne komme fram med at alle som han visste var blevet fått dronja på, så drepa han det. Og det er som sånn, under hesen omstøvende ble Moses føtter, under ræveringen omstøvende ble Moses føtter. Nu kommer han til Moses, den store godsmannen. Han er helt understandende i Bibelen. Helt understandende, det som er. Han ble født under øyelige, vanlige omstå. Foreldrene tørte ikke heve han. Det høtte han 3 måneder og fjallte han. Men så ble stila fjellene vår. Og så visste det ikke nækka gjøre, så funnet jeg på at køyre han og en kist og stendet der som det er tett ved beach og la vi ja, hun var tøtt og han sette han i ånda her. Sette han ut i seve stendet der, det var lytla badene. Og det var jo noe så at akkur var hentet. Jeg var ikke hva jeg var videre fra han den, og kanskje gitt seg til og håpe på. Men det stendte bare til at de sendte systrene Miriam, som tar og blir en større småkjenta, syster Moses. Hun gikk og bakken og hukte og vite hvordan det var. Hun hei eie av kistene, og hva for å hente, om det kan hente. Jo, det har blitt spennende at her som vi selv, kongadøtteren, døtter Farao, og hun og jenter henne gikk her, og hun bea seg alltid og stendte, og nå sutt jeg der etter, og det høyre lydde baden græter her og just ned. Og blottna, og hjersta blottnar av døtter Farao.
Hon sender en agent ut etter det ner, og hon kommer opp i Moses. Og prinsessan, hon tyckte det avgjør at jeg som dronken skal se på livet. Jeg skal selv ta han og fostre han opp. Ta kommer hendan her, systeren Miriam leibande til, og hon sier vi døtt og fara, og at skal jeg få der omkring hebreiska kvinner som kan passe på dronken, men han så lydel fyrir det. Jo, det er helt noen en fin idé. Og så var det at Moses kom efter til mammorna og ble fostra opp til mammorna, eller var faktisk å lukke fostersåner døtt og fara, og ta han så ble større nok, så tog konan til sån som sån egna så. På den måten han ble lov Moses her bjerga. Vi skal lese ur Hebreerbrevet 11, det som stender om Moses. Hebreerbrevet 11. Nærke av tog som stender om han her. Hebreerbrevet 11, 24. Vi trygg nokta i Moses, ta i han vær tilkommen, at kallas døttersjoner farao. Han valde fyrir at logi ilt vi falt i gods, enn at hava stått av njødinga synd. Han rokna i vannære og Kristus at vera større rujtidømme enn skatter i Egyptalands, tog han hukket fram med lønnen. Her sutja vi bøyna veien, vi Moses, det samme som vi sutja vi Daniel profet, at høyre lærter opp, at trygg var god og Israels. Høyre lærter opp av kjennelig middelen hva det godt og hva det ringt hva det god toknast og hva det ikke toknast. Etter så gjør vi det bare for om begge til Daniel og til som det stender om hva så som det blir som menn. Så her stender det at han ville fyrir loje ilt sammen vi folkegods. Enn han var stått av njødinga synd. Han vil se synda loje som er her, til farao. Og det er han ikke vilja affære til. Han hilt seg bort fra til synda loje som gikk fyrir seg her i hoffen. Det stender som vi løser, han rokna i vannet og Kristus over det større. Han ville gjeva det her alt fra seg som hon stod på i. Han var kommet og vel fire menneskene, skal jeg si. Vi skal lese hva Stefano sier om han i røvene ikke ser, som vi leser om i Apostlasøvene, kjente kapitlet. Og vers 22. Moses var så lært opp i ødlom vorstavn med Egypta, og med i vær i åren og verskene hans her. Så synes jeg at han ble lært opp. Han ble en fornuftig skilagauer, unge med i høven lærte om. Akkurat på samme måte som Daniel profet. Men dette fikk han ikke affære løya. Og det stendte hvor det. Men da han var 40 år, fikk han i hova av vidtja brøversøgner og israelsmenn. Og det stendte hvor her som vi vet at han sa hvordan træla og han sa ekne landsmenn. Han sa ekne kjøttet ble træla i urettferdige under Egypten. Og så han øyne dagene var her, så ser han at en egyptisk slær og en hebreere. Og han hugde han om seg, og her var han ikke ta akkurat. Så han tok bare drepa han. Og grøv han i det samt. Så det kjøttet av. Og det stender her i Apostlasøvne 25. Han hugsa i ta av brøver hans for å skilje av god gav og frelse i hånden hans. Men det skilte ikke. Han helt langt å ta et. Han var langt å ta for han hugsa om han skulle bli en frelser i 4 år. Han var jo her til affæra og han finner jo en rævlig makt og velte. Han atlet nå på en eller annen måte. Syrja 4 at dette her liv heter pært, dette trelle liv.
Men her kom allt skoff fire. Han drep den av mannen, og så kom han atter dagen etter, ta klandra og stå i bregare, og så har han ært tog som gjør nesten sånn øvrett, og sier at skulle de klandras, det er jo brøver. Og her som ble øver, og spurte hvor jeg sett handeldommer i tøymon, og tog alle noe drepa med som du drapte i Egypten. Og Moses huksa så sannlig er dette kommet ut. Og han ble redder, og her var alle planer for å vaske om nekra bjergjeng. Han tar det ikke hjemme til farao, så stender øysene av farao og vekket av vita, og han låner et løvnum. Og det ble så til at Moses flytte. Han flytte til Midjans land. Her var han i hele 40 år i Midjans land. Han kom til en mann som var Jethro, en prest. Og han var her av marskene, og så kom han sammen ved døtren av presten som passet og krøyde at det var her. Og her var noen hirer som gjør døtren av Jethro for 3, foravdar dem i arbeid, og han får hjelpe dem. Og dette her enda så vidt her at Jethro sier ved døtene til å bjøre som mannen høym, som hjelper dem. Og han kom så her, og her var tjenest til Jethro, ble gifter vi øynere av døtrene seg, og fikk 2 skiner. At det her leser vi om i kapitlet 2. Og jeg skal lese 2 vers her i kapittel 2, vers 23 og 24. Så gikk nå langt høy, det var altså 2. Mosebok kapittel 2, 23. Så gikk nå langt høy, og i medan døg kongen i Egyptaland, og Israels menn soffa og under tralldom og gramte seg og råptørre undan tralldom og nått opp til God. God hørte softørre, og God myntest sattmala søgn i Abraham, Isak og Jakob. Nå døg så atter hesen kongeren, som er ved så antor, og nå kommer atter en annan konger, og nå begynner God å virke. Han ser ned til folk ut, hvordan det løyer og hvordan ringte jeg her da, og han minnes til sottmala som han gjør. Han har gjort en sottmala ved Abraham. Og her det gingen 430 år fra at Jakob kom ned til Israel. Det vil si at mer enn 400 år fra man undan hei God givet Abraham til lyfte. Og så er givet Isak og Jakob som vi da ser i 1. Mosebok. Og så dodja tøyr. Og så skjer ikke mer. Det er fullkomlig takkne i det høyla. Her hender ikke. Og skriften her sier jo ikke om at det er 400 år. Og folk har spurt hva ble av? De visste om et liftene. Men hva ble av som liftene? Er det alt bare snakk og bluff? Det kommer jo ikke. Og hadde her øyre tale til dere og lære dere om øysene nå. Dette er veldig flere ferien her. Det var øysene at han var at Israel miste landet. Det som vi leser om søgnet til gamle testamentet. Da de miste landet og var ute av landet og ble rikner ute med den høytningene her. Fra tog i Malakias, den søgnaste profeteren, dør, og han heldur på å skriva, så er han ikke skriva, at det gikk etter her 400 år. Det er ikke henter. Og det kommer ikke på, ikke direkte på fra himmelen. Men noen var som vant av, stadig vekk hendt av Messias som lov av er. Med til annet leser vi i evangelien om Simon,
og Anno som vant av Jesus. Og så knapplega, så nu hender nekka. Og hender han veldig åpenberingen kjemur fra himmelen, at det ikke er det frelsere fatter. Så har evangeliet vært prætika for høytningen i hese her 2000 årene som er gint. Og Israels menn tar hava livet ut i middelen pakkasløyene. Og det kan jeg si ekkelig at det er på utfyrt høymen. Og mange må ha iva, så mange har slett ikke tro på etter her. Det er nekker jøder som slett ikke høy strikk var god Israels. Men det er nekker som er alvarsamer i sånne godstorskan og vanta Messias. Men det skal jo være hårdt, kan man si. Og det er ikke jinko ødelig her åren er ikke. Og så knapplega aktor. Peter sier sånne brev, at sommer sier, hva vil det av lyften når de kom, han sier. Men knapplega, nå begynner tingen etter å hente. Og vi så ikke at Israel kommer og blir samlet sammen, at det er helt utrolig. At når 2000 år er utleggt, er det stadig vekk Israel, hebreere, og holde fast vid dorskanene, omkjøringene og alt det her. Og nu samler seg sammen og er kommet etter til Israel. Så dette her er alt, dette gonger alltid ut. Vi så ikke at alt landet er god i hans planer og gonger, det gonger akkurat så som han sier dere i hans bøkene. Som sier er bare tvall. Og er ikke alludant. Men jo sannelig er hun alludant. Og dette her stender nå framfor at han skal komme atter, at Jesus kommer atter. Jeg slår på 17. Thessalonika brev, 17. Thessalonika brev, 8, vers 6. Tog til god rett at enda gjaldt at han trångt som trångja tikkun, men tikkun som trångt vera kvilo, samma vi okkun, ta i Herren Jesus, åpenberas av himmelen vid ånglon veldesunds. Vi lovan de elte, ta i han leter komme hevnt i utei som ikke kjenner god, og i utei som ikke er evangeliet Herre og Jesu Krist, lojen, de skulle loja straff. Ævja for terping, bortsett fra Asjon Herren, så dård veldesunds Herre. Ta i han kjemur hint av vysa seg dårmæktan, og i ötlun hinnan høylovesøynum, og vera undrunar havirdur ötlun som tro hava, tog tryggven var vittnesbord okkara til tykkara. Jeg har også om dette her, vi da lyser om disse oppenberingene som god. Han oppenberer seg for Abraham, han oppenberer seg for Isak, oppenberer seg for Jakob, og ber tar færre til folk og sier det her, at så har vi lovet at det skal være. Han oppenberer seg for Moses, så ble han helt særlig med ord. Han oppenberer seg i Jøkken gamle smettet for alle profetene, og sier vidt, tar sier alle dette, at god taler til meg, og han ber meg si av folk. Så det er jo god oppenberer seg, men hende oppenberingen er noe annet som her stender, og hende oppenberingen er det som stender så helt nær fra meg fire åkken nå. Vi kunne ikke si akkurat hvordan det er, akkurat lov er så veldig stort. Så men hon er helt nær framme for en av oppenberingen at her vil nekka helt særlig henta at han man kan si at tøgn etter nekva 100 år. Tøgn fra himmelen, ikke nekka direkta, men god tur allukka av alt tala alle hese tøyna vi profeten og vi årsøyna. Men nu skjer nekka helt særlig, og han oppenberer som det stender her vi ånglånsøyna, vi låande eld. Vi tog ikke vers sier, ta i han kjemur hinn det at vysa seg døyremetan og i ötlun hinn høylevesøyna. Han kjemur av vysa seg, stend her. Nå oppenberer han seg for ötlun, öll suttjan. Han vyser seg. Nå er ikke nei til tryggva møyr.
Han kommer att visa sig för dem som har tro och för dem som inte har tro, tänk om ösna sådja att det var satt som skrifterna fortalte oss. Han dömer syndena och allt det som har förkastat han och frälser allt som trycker han in i himmelska riket ut. Han hällde sin sottmala. Jag läser ett kväll från undan ur Jeremias bok. Här ständer näka om sottmala. Hvordan gjør du sottmaler til å ta inn? Jeg kan lukke ned av det også i samband vi heter her, som taler om her. Så jeg slår på Jeremias 34 og vers 15. Her taler Herren til folket Israel, men nå, eller til nekra menn her, men nå hadde tid vent vi, og gjørst det som rett i ei og munnen, tid hadde boa fra, tid hadde boa kur nesta søgn og frelse, og tid hadde gjørst sottmala for i asja og munnen, og i husen som kallar ved navn og munnen. Da hadde gjørst en sottmala for i asja herrans og i husen. Og så leser jeg i vers 8. Vi tar det nemlig brått i hendet sottmala. Og så sier Herren, vi er her i vers 8, og tar menn og i brot og sottmala moin, som ikke hilte år sottmala hans, og tar gjør det for asja og moine, ta i der skal kolven i helt, og så djinko med parstanar. Så la gjør det sottmalar, ta vi tog inn, tar skaur og et djaur i helt, og så la det der helten her, så djinko der i middelen, og han gjør det en sånn håndgrupelig en sottmala. Og dette sier Herren vidt deg, at tar hese mennene her til gjørst. Og han ytterligere vidt deg. Herren heter de sottmaler og brottner. Så man gjør sottmaler sagt så skal være. Og så bryter sottmaler. For han som har brøt av sånn sottmaler, da tog jeg til å bære frem sammen nøy. Det helt sikkert. God og gjør en sottmål av Abraham, og det var nettopp tog før når jeg leste akkurat dette her om kolvene som ble skåret rundt. Det var nettopp det at God gjør det sottmål av Abraham om at utvelge han og hans folk. Ta for han ikke som alle gjør parstene. Han gjør det en evig sottmål uten at Abraham har nærmere avvirskan av det. Det ikke Abraham, at det som han skulle gjøre i hesen sottmålen. God gjør det denne her sottmålen. Det stender at han, de som trykker av han, har han utvalgt fra det høymere var grunnt av til å være så inn. Han da sottmålen bryter han ikke. Og tog fer alt dette her hentet. Og det stender bort fremme for okken, disse hendinger, disse store hendinger. Kanskje det være okkara tog i Idla da være lydsens høytene til okra løyve så stort. Men dette så verenligt at dette øyre taler til okken som sier at vi tryggvande og frelst. At vi lever i hesen på tammaten og at vi verkjande som Jesus sier til han tåsar om enda tøyna. At vi verkjande og tammaten at vi øttaskod og fra løyve halda oss fra de idla av livet som mennesker som vant Herren kom etter, og tog ikke valg å kunne synd og liv på samme som hesten anti-høyme liv, som bare vestner derfor at det er så ikke vi så klart. Det på den måten vi slår vekja, og ikke kanskje på den måten at nå kanskje kommer han i morgen, så og ble lukket som i arvid i det, så nei. Vi slår bare i bøyene i hjørne, men vi er vekjante, og vite at Herren kommer, og også om opplever jeg ikke disse ting om å legge hette ned og det kommende etterligene. Bøtt og appa og ombøten, røyne å få at det er og vent og hette, at hette det som verenligt og viktig i løvnen. Og det er en antihøymer som fattelig fra gode og ganger bort fra gode,
Han har vent om på tingene, for han hettar her som suttja, det verenlige. Og mennesker jaga et ødlundes ned, høyast de suttja alt det her, og ta i det så høyre avlukker og vannlukker, så blir det forskrekt, og sier hva man da nasta vera. Men ta jaga bara vujare, i stedet for å vente seg god, og bli frelst. Vi heter bara tar hjärskjoltar som hänger nu, alla vannluckor som händer nu, som rävliga. Det bara lojtil berian av det som vi vill hända hem. Han blir dömd och han går runt där i eld. Jag tror hör tala, det var inte. Och det är det som skrifterna säger. Men alla togjerna boa skrifterna från frälso till okkon. Vi har bara tryggva Herren Jesus Kristus. Tack mot honom. Så vi trygg og i atlon hesom. Ja, så hadde vi færa atter til Moses og Sintor. Han ikke Jetro hese 40 årene og tjener honom. Og for Moses parst kan det også synast. Og han er ganske mismøt i både høyla. Jeg vet ikke hva han er i da. Han var ganske venkene ved kjettor. Jack her 40 år som en hyre og en prest i Midtjan, utlendingur. Og ikke spyttes på seg ures ned at han skulle hjelpe folkesønnen. Jack her 40 år. Men så en av dagen, vi leser om det i 3 kapitlet, en av dagen han røkter småfeie, så ser han en tornarrund som brenner. Og det merkelige at tornarrunden brenner ikke opp. Og Moses vil hitja og ta råpa god til hans herre. Og sier til han at lesere kommer nærre. Han sier, kom ikke nærre, let jeg foten til stedet du stender av høyla gjør. Nå det knapt det høyla gjør han stender av her. God stender fram av 4 og tala til hans herre. Og nå vil god hava Moses at for å hjelpe Israelsfolket, men det har Moses slett ikke med til nå. Han sier nøy. Fløyre ferien her. Og god tåsa vi han om etter her. Jeg sender i 3 kapitlet i Mosebok, vers 13. Ta sier Moses ved god. Men ta inn og komme til Israelsmenn og sier til ham at god fedre torre har sendt meg til torre, og ta så spyr jeg om navn hans. Hva skal jeg ta svære dem? God sier vi Moses, det han i ære. Og han sier, så skal du si av Israelsmenn, har sendt meg til dikkere. Dette er nok helt særlig dette her. Dette er alltid god. Han som alltid har vært, og alltid værer. Han er ofertelig. Hvor skapte god? Hvor begynte god? Ånden. Han har alltid vært. Skilja av dette, nei. Vi skilja ånden. Vi skilja ånden av tilværende. Og ta gruppla, og vi har kunnet øyne seg det, jeg har nettet for etter om filosofene. Ta gruppla, som er kanskje trykva god, og men filosofera, det trykva slett ikke også. Og tar filosofere så fullkomlig høpsleiser. Så vi klarer ikke å filosofere oss frem til noe som helst. Dette er ikke til å forstande. Men hos år hun ber oss da. Det som god han taler til Moses. Jeg skal lese så i samband skal lukke sige sin drøm at det her i samband med Jesus. Vi leser i Johannes evangelium kapittel 8. At Jesus tås av jødene som enkan, og tar i sjøyner, og tar trygg ved sjåen, som tar av frelser og Messias. Tar litt om et løv nå. Han har fram undan her sagt vi tar at hvor han og han sagt at han at Abraham ferdig gleddes, sier han, til å suttje det han må inn. Og tar det jødene, sier vi han, to ikke alt trusjere enn, og to se Abraham, sier det lukket så spottant. Og så sier Jesus,
Jesus sier vi tar, sannelig, sier tykkun, Aren Abraham var til, jeg. Det mest til det han sier ikke vær jeg. God kallas vi og kallar Jesus i øysene, jeg. Altså, Aren jeg, ikke vær jeg. Det de som genga og mittelokkara og prætika en æra lærer inn til at høyre og det som bor i blant alle veien gjør noe vis og grått at høyre identisker og som Jesus selv sier i Filip da han ber han vise seg ferien han sier kjenner du ikke mer i og ferien vi drått de hengas jo i et her at alt er Jehova. Jehova er så stor, God er så stor. Jehova. Og jeg har sagt det vidt deg, det er fitt å prate vi, og bjør dem inn først, prate som vidt deg. Og det sier meg, men da må jeg ikke se lærerne som de tar, at de tar seg sånn at Jehova, til nye setter Jesus. Men tar man så sier direkte vidt deg, og de sier at de trykker at Jesus er sånn og gods. Men tar man så sier vidt at Jesus han er god, og det vil jeg ikke akseptere. Men hatt er så løs. Jesus, som sagt, sier at det her sjølvor, og jeg skal bare lese 2 vers, det er så rævlig ofte han man ser til at Jesus gjør krav på å være sånn og gods, og han er identisk med god. Tøyre 8, som han selv sier. Vi skal lese ur Isaias 44. Isaias 44:6. Så sier Herren, konkur og frelsar i Israels, Herren god til skærarna, i hin fyrste og i hin sørste, og ongen annar god enn jeg. At sier god Herren, god Israels, under gamla sottmålan. Så skal jeg slå på vers i oppenberingen 8. Vers 18. Her stendur, «Øttast ikkje, jeg hin fyrste, hin sørste, og hin livande. Jeg var deigur, men ikke livande i aldri og allar år.» Jeg tror ikke det kan feile av at Jesus var deigur. Men han øysene hin, jeg hin fyrste, hin sørste, og hin livande. Det er det her. Og til nek andre skrifter som viser okkon at God og Jesus åkt. Og til her vi, brødrene, og mange er frikirken, og samt vi kirkene, og i hæsson, da låser kirkene. Her vi samter at det her året tro i øynehøyden som ikke finnes i Bibelen, men læreren om tro i øynehøyden klar i Bibelen. Jesus, god og hele anden åkt. Men til de som bortforklarer det, de skal røyne forklare alt. Og til at Jesus sånn eller god, så får at de sumt at være så løs til, at de sier at nei, han lagre enn god. Han ikke den samme, god hagre enn Jesus. Men det ikke det som kristen sier. Og vi skal være noen øynekår som røyner å tale hos år, for affære at definere alt mulig om god, og finne forklaringer på alt. Det finner vi det ikke. Vi skiljer ikke til voldene etter her. Det er færre sånner, det er 8. Og som jeg sier, Johanne, minst av 8 skiljer vi, at det er alt være. Og tar bare alt oppe ved hånd måtte jeg skjønne. Så vi som og av en egentlig begrenset tog her, når stått at tog, det tog er målt. Vi kunne ikke granska torrbare ut. Eller tar trutjar. Det er omøvelig. Og vi tog må vi prætika, så det Peter sier, den som taler, han skal tale om Guds år. Det stendur at Jesus sånn og gods, ja. Det er fægir og sånner, men det stendur klart øysene at det er 8. Og at Jesus skal være tilbyggen luganegg som god,
Han ikke krav på det, og det så ikke han flere for når folk faller ned for Jesus og tilbe han. Det gjør at det ikke for noen øren utenfor god. Hvis jeg ikke gjør det for Paulus og Peter, så bare la det være. Jeg er ikke god. La oss enda her kvalt. Vi takker deg for det her. Jeg sa dårlig bare samlager finne i året gods om det. Det er så store samlagene som ligger i året innom. Og da sier jeg alt. Som vi behøver for å vite. Og en annars høyme som alt er så ringt av skilje, og mange spør jeg av hvor. Hvor gonger alt på hendamåten som det gonger. Men du har denne gode atlan. Du er ikke vanlig å atlan vi okkom, men du har gode atlan vi alle mennesker. Du er døy du for alle mennesker. Men det er mennesker som elsker mer av å være sint, av livet sint, og volka seg synden i her, enn å stått av tog. De kunne ikke vente seg noe godt. Og jeg avlager han, og til å sier skriften er klart. Du bier vi for øynene på det, som kanskje ikke holdt viser i hva mennene er, at de har søkt til og tryggva til. Og Jesus er dyrebare navnet. Amen. Blået